kan kanskje lynsjakk, å være fyllesjuk på lynsjakk, det går vel kanskje an, men kanskje ikke langsjakk? Ja, hvis si det nesten det lettere i... det litt lettere langsjakk, vil jeg faktisk si. For i lynsjakk så det i så stor grad snakk om å bruke... Altså det er så mye intuisjon, det er så mye teknikk, og alle disse tingene her vanskelig å... det funker fint å være litt, litt beruset hvis du skal spille lynsjakk. Mm. Det har jeg jo snakket om litt før, at en av mine beste dager med lynsjakk noensinne var etter at jeg hadde vært i minibaren og styrta den kasakhstanske vodkaen som fantes der. Og det var, men det var ganske enkelt. Jeg var langt nede på det tidspunktet, psykisk og fysisk, og jeg trengte bare å slutte å tenke. Ikke sant? Når var det her? Dette var 2012. Ja. Under lynsjakket. Jeg trengte å slutte å tenke, og det eneste løsningen jeg fant da, var jo at jeg måtte rett og slett drikke litt for å slappe av nok. Jeg har spilt langsjakk fyllesjuk før. Det går, men det er jo, det blir jo, når, over mange timer så blir du jo sliten. Sånn, med tanke på å få ideer og sånn, så er jo det, om ikke du nødvendigvis er fyllesyk, men generelt, når du er sliten og du er litt sånn nede fysisk, så har du ofte en del av, i hvert fall jeg har ofte en del av mine beste ideer, fordi du slutter å, du tenker ikke logisk på samme måten, du på en måte gjør søket ditt bredere, og det kan gi resultater. Så det handler liksom om å rive ned litt sånn en slags hindring som er der mentalt sett, da? Noe man lærer seg med sjakken er jo at de sier jo at hjernen din blir på en måte mindre, fordi du... sjakken er, det er så mye muligheter at du må på en måte du må lære deg å snevre inn søket, rett og slett. Hvis ikke så bruker du for lang tid. Og som du sier, ja, det brytes ofte litt ned hvis man greier ikke, man får ikke samme tilgang til det hvis man er sliten.